igjen nå, Morten! Kom igjen! Bakre deilig, bakre deilig! Nei, Morten, bare fokusere på å hente gutta foran deg nå. Kom igjen! Go, Martin, go! Kom igjen, Morten! Kom igjen, Morten. Ta igjen gutta foran nå. Det er bra, Jørgen. Du ser bra ut. Off, Jonas. Kom. Go, Martin, go! Go, go, go! Kom igjen, Morten! Kom igjen, Morten. Legg den bak deg nå. Go!